Hallo folkens, og prepare yourselves. Bare si det først, takk for en helt insane support på min forrige TikTok cringe video. Det virker som at det var veldig mange som likte den videoen, og jeg skal dessverre se på litt mer cringe. Og kanskje spy. Forrige gang så vi på Man & Landy, noe som jeg for øvrig har snakket litt med i etterkant, og bare forsikret om at det var greit at jeg hadde den videoen oppe, og det var det heldigvis. Så en utrolig hyggelig kar, takk for det Manny. Eller, hva heter den? Magnus? Martin? Jeg glemte. Martin, var det Martin? Hei Martin, ja. Takk for det. I dag så skal vi se på... Ikke norsken. Vi skal se på, jeg tror det her er den mest kleine og ekle jenta jeg har vært borte i mitt liv før. Jeg får lyst til å kaste opp av å se på. Det verste med at jeg klarer ikke å se på TikTok hennes, for det er så jævlig kleint. Og kan vi bare ha ett minutt stillhet for de folkene som skrev at jeg var et kåt faen i det der jævla innlegget jeg lavet. De fire kommentarene her sånn er bokstavlig talt hele kommentarfeltet. Så ikke kall meg for en kåt faen her. Amanda, Banana, XDDDDDDDDD, ja, faen. Hun her er helt forferdelig å se på. Kan vi bare ha ett minutt stillhet for jenta her? Hvorfor står hun på vasken på badet? I felt it when Nick said oh. Å nei. Altså, er det her en sånn jente som får orgasme på hva jævla minste ting hun gjør, eller? Den her! Å, se på den! Å, herregud, nei, slutt! Å, fy faen! Det er en til her, er det ikke det? Jeg vet det er en til her. Det var det jeg fikk vondt i kroppen av å se på sist. Det er den her. Ja, å, slutt! Vær så snill og slutt! Det er verste med alt at det er en fucking stil her. Å fy faen! Når jeg så den her første gang, hele kroppen min bare helvete, ass. Det er forferdelig å se på. Det som irriterer meg med en jente er at hun leker så jævlig deilig. Og det er i alle TikToks, ja. Åh, ikke en til da, for faen! Hard to go for 500k? Det som er problemet med de jentene her, er at hun har nesten 1 million nå. Det hjelper å være cringe. Det hjelper å se attraktiv ut og være helt forferdelig på TikToks. Don't have a big ass or big boobs, but you have a nice side of... Ok? Nei, en til på badet! Hvorfor står du på vasken og danser? Det er så ekstremt dumt ut. Look at me. Nei, ok, nei. Det er en TikToker som jeg faktisk synes er jævlig nice å se på. Ikke fordi hun ser bra ut også, men det er ikke det. Redigeringen hennes, å fy faen, den er syk, ass. Det er sikkert ikke så veldig vanskelig. Det bare ser imponerende ut. Og hvis man i hvert fall klarer å gjøre noe ut av det, og ikke bare leke digg på TikTok, så synes jeg at det er ganske kult å se på. Men hun her leker bare digg. Ikke, du sier ikke det, men at hun ikke leker digg her. Hun leker digg. Du ser det. Det irriterer meg så jævlig. Her også. Kan du slutte å leke digg? Det er så irriterende å se på. Her også. Hvorfor står du på vasken? Hvorfor står hun på vasken? Klarer jeg å finne den her hvor hun ikke leker digg? Nei. Nei. Hvorfor står du på vasken? Jeg ser så utrolig dumt ut. Ok, vet du hva? Jeg tror du ser på meg, ja. Det er litt komisk, men jeg har grodd... Ikke sånn jævlig, men jeg har grodd mye. Jeg har nesten 1000 følgere nå. 9000. 17,8 000, 6 000, 3 000. Denne gjorde det jævlig bra. Jeg skjønner at korona er skummelt og alt det her. Folk begynner å hamstre mat på butikken og det ser jo helt jævlig ut. Men kan dere bare svare på én fuckings ting? Hvorfor kommer alle til fuckings Viken, for faen? La oss sette pris på at jeg alltid holder hånda over mikrofonen. Nå kommer jo ikke det til å bli et problem, for nå har jeg fått en mye bedre deksel. Det er jævlig nice. TikTok-en jeg la ut i går, nå er det et nytt dødsfall, noe som selvfølgelig er tragisk, som er på samme sykehus som forrige gang, by the way. Men samme av det, vi tenker ikke noe mye på det. Vi tenker på hamstringen av mat. Jeg skulle jo inn på butikken... Jeg hatt så rett til litt fritid, ass. ...som er normalt å gjøre for å overleve. Og jeg tenkte, ok, la oss, jeg merkte hva er det som egentlig er tomt her, hva er det folk hamstrer? Og jeg kom inn, fikk bra inntrykk, det var frukt og grønt som manglet. Jeg gikk litt lenger inn, dette her er hva jeg ser. Altså, har folk planer med å bli feite sakkosekker denne karantenen? Humor!
Og så følg meg på TikTok, helt mot 1000 følgere. Jeg mangler litt over 100 nå, så jeg skal ikke dra denne videoen her så fryktelig mye mer. Anna er sikkert en hyggelig jente, men jeg bare synes TikTok-en hennes er så jævlig ekle å se på. Det kommer til et punkt hvor, altså, bare slutt liksom. Det er kanskje bare meg, jeg vet ikke, men dere kanskje dere synes det er kjempe... Dere synes jo tydeligvis at hun er dritfin. Dere får ha en, i hvert fall en fortreffelig uke videre. Jeg håper dere klikker på tommelopptappen og abonnerer, og så snakkes vi om ikke så alt for lenge. Den er grei, kjør outro.